Dette var ikke hodet du var vant til å se ved siden av meg når jeg starter vloggen i bilen. Jeg og mamma er på vei til Gamlebyen i Gamlebyen i Fredrikstad. Det var vanskelig å si. Det var vanskelig å si tidligere. Så vi skal sjekke ut noen markedgreier der. Jeg har tatt meg en lue, for jeg synes det er kaldt i dag, ja. Det er bare 15 grader. Det er sol da, så det er jo greit. Det er en sånn klar høst. Det er en klar høstdag i dag. Ja, det har blitt høst, så ja. da tar Pia fram lua. Deilig. For det man er avhengig av da. Her er det skilt til Gamlebyen. Det er så kjekt når de sier hvor vi skal. Ikke det, vi har jo vært i Gamlebyen før, ja, det er jo ikke det. Herregud, hvor lenge er det siden jeg har kjørt her? Jeg har vel ikke kjørt det. Nei. Skal vi over den store Fredrikstad? Jeg har i hvert fall ikke kjørt her. Jeg tenkte, vi glemte helt å si det her i går, for at jeg ble litt opptatt av det at pappahjertet hadde kommentert og skrevet blogg der han hadde nevnt meg, så jeg glemte jo alt som var av logikk, og alt gikk bare ut av vinduet. Så vi glemte å fortelle det at nei, vi fikk ikke plass til stekommen i bilen. Robin hadde rett, det var da sånn faen, så jeg og Guro må kjøre tilbake med en annen bil en annen gang. Vi får ikke satt inn før det kommer tilbake fra ferie, så det blir en 14 dager før vi får satt inn uansett. Så Robin mente det at han kanskje kan få den inn i bilen sin, så da skal vi få målt det, og så skal vi kanskje ta med oss Robin på IKEA. Da skal vi ikke kjøre, så det blir kø. For det sånt slemme ting skal vi ikke gjøre mot en som hater kø. Så da, selv om han sto i kø når vi var på IKEA for mamma, da måtte vi også ha med Robin, for vi måtte ha bilen hans. Og da traff vi den verste køen ever på vei tilbake, og det eneste jeg og Guro satt og snakket om i bilen når vi satt i kø var, å, stakkars Robin, nå er sikkert Robin irritert. Men, ja, men hvis han er i samme bil, så kan vi prate det bort. Ja da, men han var ikke i samme bil. Nei. Han satt jo alene i sin bil. Ja, fordi at etter at vi la inn skapet til mamma, så var det ikke plass til meg. Ja, det var det svære skapet, ja. Ja, det var jo når du flyttet ut på Nes. Ja. Så det kan jo hende vi bare kan låne bilen hans, så at han slipper å være med da. Jeg vet at ikke IKEA er favorittsted å være. Men ellers får vi dra tidlig om morgenen. Det tror jeg er lurest. Ja. Sånn da, selvfølgelig etter at morgenrøsje er ferdig da. Ja, det er vel mellom 6 og 8. Ja. Så tidlig er det ikke nødvendig å reise. Nei, så tidlig synes jeg det er liksom ille. Altså, jeg synes det er ille det at IKEA er oppe til 11. Altså, hvem trenger det, ja? Jeg har aldri sittet i klokka 10 om kvelden og tenkt, å søren, jeg skulle ha hatt en kommode. Jeg skulle ha hatt en kommode. Den må jeg ha til i morgen. Ja. Nei, det er sant. Så, nei, nå skal vi ha noen timer i Fredrikstad, og så blir det må jeg gå og handle for farmor senere i dag, og så kommer Robin på taco. Så jeg gleder meg selvfølgelig mest til Robin kommer, men jeg gleder meg jo til taco. Det gjør man jo. Lørdags taco? Jeg tror til og med at jeg skal være helt vill og kjøpe meg en rusbrus i dag. Jeg har funnet en sånn vannmelon-rusbrus. Den er god! Den er kjempegod! Som jeg liker, så den kan jeg også drikke. Så jeg tenkte jeg skulle kjøpe meg en sånn. Slå deg løs! Er det to filer her, mamma? Jeg vet ikke. Nei. Det så sånn ut, men jeg vet ikke helt hvor han skal det. Jo da. Det er sånn at du kan ligge for han skulle jo dit. Ja, men ligger ikke du på feil side av veien og legg meg her. Deg inn der. Ja, så parkerer vi her. Ja, det kan vi godt. Kjempefint med det der som henger over sånn. Mm. Den? Ja. Vi fant butikk som er seriøst farlig for meg. Jeg kan ikke gå inn sånn. Den var din. Ja. Den var min. Mm. De hadde fudge-biter. Jeg vet ikke hva det er engang. Nei, jeg vet ikke. Unntatt fudge da. Den var hvit, i hvert fall min var hvit. Ja. Mamma sin er... Den er helt brun. Det er sånn sjokolade. Men det står ikke noe på det.
jeg kjøpte meg også, jeg måtte bare ha det for at når jeg fant det. Det her er seriøst drømmebilen min. Jeg vet ikke mye om bil, men jeg vet at det her er drømmebilen min. Så jeg fant noen skilt til 69 kroner med da bilen på, og så står det bare enjoy the way to your destination. Min drøm er å dra på roadtrip i en sånn bil. Altså, man bo i bilen. Åh, jeg elsker det, så jeg måtte bare ha det. Nå tar jeg en smak. Ta en smak. Veldig godt. Jeg får ikke opp min med en hånd, jeg. Men det er mandel midt inni. Mandel midt inni. Mandel liker vi. Og så kjøpte jeg også en sånn for den butikken vi var i, det var sånn der retrobutikk, kan dere kalle det det? Ja, og så hadde de gamle. De hadde sånn gammeldagse leker, masse gammeldags godteri. Så jeg fant, eller mamma fant sånn rusten spiker stang. Som er fra jeg var liten, og det er sånn der. Så det kjøpte jeg. Det er jo tyrkisk pepper før tyrkisk pepperens tid. Men det er nesten det samme. Har du lik? Nei, ikke helt. Det er mer fordi at jeg har mer sjokolade på toppen. Ja. Det var godt da. Mm-hmm. Veldig godt. Veldig godt. Veldig godt. Nam nam nam. Han vil ikke ha det hjemme hos meg, for å si det sånn. Nei, hadde gått og skulet på den hele tiden. Står der jeg satt den fra meg. Ikke drep meg. Nei. Ja, på sommeren, ja. Men jeg tenker du ikke vil ha pyntet seg på lørdagskvelden. Det har jeg. Hei forresten, det er første gang dere ser meg i vloggen i dag. Er det her første gang dere ser deg i vloggen? Ja! Ja. Klokka er 9. Det går bra. Ja, det her smelter ikke enda. Ja, men kan du la det koke opp da i hvert fall? Du kan ikke liksom gå fra kald plate og så bare nei, det koker ikke opp der. Det skal ikke koke, det skal smelte. Hva skulle vi lage av det her igjen? Øyne? Ja, du må ha øyne. Jeg husker ikke noen bilder av munnen, så det er mer sjukt. Jeg ser jo ikke ut! Jo, jo. Men du ser ikke inn heller, så det er greit. Det er nå søndag. Vi glemte å avslutte vloggen i går. Vi skal også gratulere Emma med dagen. Gratulerer med dagen. Gratulerer så mye med dagen. Så jeg i hvert fall, takk for at dere så på. Ha en fin dag, og så ses vi i morgen.